Da har Sogndal sitt damelag slått Vik med 16 mål hjemme i Sogndal idrettshall. Og dette var en fantastisk kamp av jentene. Absolutt. Det er årsbeste av jentene. Vi møter Vik, som er et bra lag. Jeg var virkelig nervøs for den kampen her. Og så gjør jentene en kjempekamp egentlig hele veien. Både angrep, forsvar, keeper, alt sammen. Utover i kampen, og spesielt i andre omgang, så er det mange som melder seg på i dag. Dette er en lagseier. Absolutt. Vi gjør hovedjobben, blir gjort i forsvar. Det er tungt for Vik å spille angrep mot oss i dag. Og vi fortsetter å male på egentlig utover hele kampen. Etter hvert så blir vel Vik mer slitne, og vi fortsetter å kjøre. Så da drar vi mer ifra. Men ja, samtidig gjør en knallinnsats i dag, så det er moro. Selv om en vinner med 16 mål, er det noe å pirke på, eller? Det er som jeg sa til jentene, at vi har en del feilpassninger i dag. Vi har noen skuddmiss på 100%, men fordi det totale bildet er så utrolig bra, de holder så høyt nivå, så får det ikke noe å si for kampbildet. Det er bra. Dette var en kamp om andreplassen i fjerde divisjon. Og er kvalik sikret nå, eller? Nei, vi har en kamp til mot Eid. Men nå har kanskje ikke Vik muligheter, det må jeg se litt på. Men ellers så er det den som er fokus nå, og så får vi ta det etter den, om det blir en eventuell kvalik.